Hei! Det vi skal ta for oss nå, det er emnet mediemakt. Hvis vi går på menyen til NDLA på NDLA sine nettsider, så finner vi emnet mediemakt til venstre her. En rask gjennomgang av kapitlet om mediemakt viser at vi er nødt til å snakke om medienes rolle i samfunnet. Vi er også nødt til å ta for oss emnet ytringsfrihet og trykkefrihet, og få med oss at ytringsfrihet, det er en menneskerett. Når vi skal snakke om makt, så er det også viktig at vi klarer å definere maktbegrepet, og det skal vi gjøre. Vi skal også snakke om hvordan mediene regnes som den fjerde statsmakt. Samtidig som mediene har mye makt, så skal vi se på hvordan journalistikken står under press. Vi skal også se på hvordan mediene er en aktør, altså en maktaktør, samtidig som mediene også er en arena hvor makt utøves. Vi skal snakke om medienes definisjonsmakt. Vi skal snakke om kildemakten. Så skal vi se nærmere på en del fenomener hvor makten i mediene utspiller seg. Vi skal ta for oss emnet borgerjournalistikk. Vi skal se på forholdet mellom aksjonsmakt og mediemakt. Og vi skal se på sosiale medier som aksjonskanal, altså hvordan de nye mediene styrker aksjonsmakten. Så skal vi også se på valgkampen, hvordan den foregår i sosiale medier. Til slutt så skal vi se på rettsjournalistikken, ganske aktuelt i våre dager. Til dette kapitlet finner vi også en oppgavesamling. Her kan du få i oppgave å analysere et pressefoto fra valgkampen i 2009. Du kan få i oppgave å se på sensur i sosiale medier. Du kan få i oppgave å forholde deg til en TV-debatt om ytringsfrihetens grenser. Det finnes en oppgave som handler om monstermast eller kraftmanns kraft. Det kommer også en oppgave som handler om de såkalte monstermastene, altså aksjonen mot at man skulle få master i Hardanger. Så er det en oppgave som ber deg om å velge riktig pressebilde. Vi har en oppgave om WikiLeaks. Vi har en oppgave om Kony 2012. En oppgave om Syria Live på bambuser. Du får en oppgave hvor du skal skrive en tekst om politisk journalistikk. En oppgave som handler om sosiale medier i lokalvalgskampen. Og i tillegg så har vi en side som handler om Breivik-saken i mediene.